Velkommen. Vi skal denne filmen se på den deriverte. Vi begynner først med en kjapp repetisjon av definisjonen på den deriverte, og så går vi raskt gjennom noen av derivasjonsreglene. Vi husker kanskje at den deriverte til en funksjon, det kan vi se på som stigningstallet til tangenten i hvert enkelt punkt. Så hvis vi har en funksjon f av x på denne måten her sånn, så husker vi kanskje at vi kan merke oss to punkter, et punkt her og et punkt her sånn. Og da så vi kanskje tidligere at hvis vi skulle finne ut hvor mye denne funksjonen gjennomsnittlig stiger mellom disse to punktene, så kunne vi da ta endringen i y-verdi og dele på endringen i x-verdi. Dette er gjennomsnittlig vekst. Hvis vi skal finne vekstfarten i et konkret punkt, så må vi gjøre delta x og delta y mindre, sånn at vi ser på et mye mindre område. Og det er nettopp det definisjonen til den deriverte er, fordi den deriverte, altså det momentane stigningstallet til tangenten i et punkt, det er da grenseverdien når delta x går mot 0 til delta y på delta x. Og hvis vi ser litt nærmere på hva det er med funksjonsuttrykk, så får vi at delta y, det må jo være endringen i y-verdiene, altså f av x pluss delta x minus f av x. Så da tar vi den største y-verdien minus den minste verdien. Da har vi endringen her, og delta x, ja, det er jo bare delta x. Og dette er da definisjonen på den deriverte i et punkt, og dette er da stigningstallet til tangenten til grafen i dette punktet. Ok, så skal vi nå se på noen av de vanligste derivasjonsreglene, og de kan være veldig greit å pugge. En konstant funksjon er jo en funksjon som er bare et tall k. Og hvis vi skal derivere den, så husker vi kanskje at den deriverte, det sier jo noe om stigningstallet til denne funksjonen i et punkt. Og hvis funksjonen da er konstant, altså en horisontal rett linje, så hverken stiger eller minker den. Så der er den deriverte null. En vanlig funksjonstype er jo da potensfunksjoner, og det er funksjoner av typen f av x lik et eller annet grunntall opphøyd i en eller annen eksponent. Vi skal derivere den, f derivert av x, så flytter vi eksponenten ned, så ganger vi med grunntallet opphøyd i eksponenten minus 1. Da har vi derivert da en potensfunksjon. Det er en veldig vanlig funksjonstype å derivere. Hvis vi har en funksjon som er da ganget med en eller annen konstant, så kan vi derivere den også ganske enkelt. Det er funksjoner av typen f av x lik et eller annet tall ganget en eller annen funksjon. Hvis vi da skal derivere den, f derivert av x, så er denne konstanten, den rører vi ikke, og så ganger vi da med den deriverte av funksjonen som er ganget med konstanten. Vi har også sum og differanse av funksjoner. Det kan for eksempel være en funksjon som ser ut som for eksempel en funksjon g av x plusset eller minus en annen funksjon som vi kan kalle h av x. Dette er også ganske rett fram, for hvis vi nå skal derivere x her sånn, så er dette g derivert av x, og da pluss eller minus ettersom h derivert av x.
også ganske rett fram regel dette også. Vi har også en regel for produkt av to funksjoner, altså to funksjoner som er ganget sammen. Da kan jo funksjonen vår se ut som følger. Vi har f av x består av da u av x ganget med v av x. Og skal vi derivere f av x her sånn, så må vi bruke produktregelen. Og da må vi ta og derivere u, så ganger vi med v. Så vi skal ikke derivere v her. Og så skal vi plusse på u av x, da er den ikke derivert, mens v av x er derivert. Så u-derivert ganget med x pluss u ganget v-derivert. Vi har også noe lignende med funksjoner på brøkform, kvotient. Og da kan jo det for eksempel være f av x lik u av x delt på v av x. Den er også mulig å derivere. Kan også nevne at alle disse reglene her er mulig også å vise ved hjelp av definisjonen og hverandre. Regelen for brøk, da har vi, den er litt mer komplisert. Da har vi uderivert av x ganget med v av x. Og så skal vi trekke fra u av x ganget med v-derivert av x. Det ligner jo litt på produktreglene, men det er litt andre fortegn her. Og så skal den deles på v av x, altså ikke derivert, opphøyd i a-en. Så litt sånn stor regel dette her, men med litt trening så skal dette her gå ganske bra. Vi har også mulighet til å derivere noen av funksjoner på type, som er eksponensialfunksjoner. For eksempel hvis vi har f av x lik e opphøyd i xt, så er jo den veldig hyggelig å derivere, fordi f derivert av x er også e opphøyd i xt. Vi kan også se på f av x lik et eller annet grunntall opphøyd i en x. Da vil den deriverte være a i xt. Så sånn sett ligner den på den vi har, men vi må også gange med ln til a. Og grunnen til at det er forskjell på de to reglene er at vi har egentlig et ledd ln her også, ln til e, men det blir jo bare 1, så da trenger vi ikke å ta med det. Så det er litt sånn spesialtilfelle av regelen under. Videre så har vi logaritmefunksjoner. De er også mulig å derivere. Det kan være da f av x lik ln x, og da vil den deriverte være 1 over x er da den deriverte her sånn. Og til slutt så kan vi også ha en funksjon inni en annen funksjon, og da bruker vi det som kalles for kjerneregelen. Det er funksjoner av typen f av x som er slik at vi har g av u av x. Da kommer tilbake noen eksempler på den her. Om litt trening så ser man hvordan en slik kan se ut. Men den er også mulig å derivere. F-derivert av x vil da være g-derivert av u ganget med u-derivert av x. Og dette oppsummerer egentlig de fleste reglene vi vil komme borti i R2. Det som kan være litt utfordring her er å kombinere og så se hvilke regler som skal brukes hvor. Og
Dette må jo i hvert fall i noen grad pugges, slik at de sitter.